Profix får i hvert fall Vile Growth og kommer til å få en utrolig sterk start. Dette jo kanskje en av de sterkeste startene man kan få som druid. Og det virker som man spiller en type ramp med kraftige creatures. Spørsmålet om man velger å coine ut Wild Growth her, eller om man skulle bare... Eller om man skulle innervate ut Yeti turn 1. For å få gjennom mest mulig damage. Men vi får se. Neste turn får han mulighet i hvert fall til å spille Shade of Naxxramas. Og den kommer til å bygges opp ganske kraftig. Med mindre for eksempel Chex topdekker enn Deadly Poison. I tillegg til at han har Blade Flurry akkurat nå. Så vi får se da om ja, Chex bare spiller en SI7 Agent på boardet, sånn at han har noe som kan begynne å trade med det Profix spiller. Yeti jo et kort som man ikke ser i de fleste decks utenom Druid. Det jo et nøytralt kort, og de fleste kortene som blir spilt i turneringsdecks og lignende jo stort sett rare eller mer, på grunn av jo mer rare kortet ofte så det, har det ganske mye mer styrke. Så, men Shilvin Yeti en av de kortene som har utrolig bra balanserte stats, og som jeg anbefaler at alle nybegynnere der ute som ønsker å... som ikke har alt for mange kort tilgjengelige bruker. Profix har enda ikke brukt innervate til å få noe tempo. Han burde... Han må nok få noe card draw snart dersom han skal kunne holde tritt med Chex. Så en Ancient of Lore hadde vært det beste topdekket for Profix akkurat nå. Det virker ikke som om Chex har noe direkte svar på denne Druid of the Claw akkurat nå. Men og han sitter med ganske store minions i hånda. Så det er spørsmålet om han får klart å remove Profix sine creatures akkurat nå. Og dersom Profix topdekker Savage over neste turn, så har han mest sannsynlig ut lethal. Dersom Chex ikke klarer å remove disse minionsene. Dessverre for Profix så var ikke det Savage War, men Dr. Boom kan også være utrolig sterkt renser. Og vil antageligvis gjøre en del damage mot Chex når han clearer bombsene. Og da blir han kanskje tvunget til å bruke Blade Flurry nummer 2. Han har mulighet til å spille Blade Flurry Deadly Poison i kombinasjon med Dread Courser og Blade Flurry her til å clearer mesteparten av bordet. Men han kommer fortsatt til å slite hvis han får Force of Nature Savage Roar mot seg, som en utrolig sterk kombo som det ofte har vært mye diskusjon om burde bli nerfet, men Blizzard har valgt å ikke gjøre noe med denne komboen ettersom det en av de få tingene som gjør at Druid har finishing power. Så nå får vi se hva Chex velger å gjøre. Han tenker godt igjennom her, men det ser ut som han antageligvis må spille Deadly Poison i kombinasjon med Blade Flurry. Men hvis han attacker inn i Dr. Boom, så kommer han til å ta 7 damage, og det virker som om Profix har lethal neste turn med Force of Nature, Innervate, Swipe. Eller egentlig bare swipe i seg selv. Da ser vi at dette rogue-dekket fra Chex ikke uslåelig. Og Profix kan fortsatt snu denne matchen her. Dessverre for han så har han jo mistet sine to andre decks i forkant av dette, og
hadde han spilt dette som sitt første dekk, eller sitt andre dekk mener jeg, så kunne denne matchen her vært en helt annen.